Gymbros podcast är en stolt samarbetspartner med Gymgrossisten som är en av de ledande aktörerna innanför kosttillskott och träningsprodukter. Med koden Gymbros får du nå 15% rabatt på ordinär pris på hela sortimentet I både Norge och Sverige. Alltså med koden Gymbros får du nå 15% rabatt på både gymgrossisten.no och gymgrossisten.se. All right, jag mätte som... Du sjokkerte I hvert fall meg I Tønsberg. Ja, så bra. Gratulerer med den. Tusen takk. Er det første konkurransen du vinner? Ja, det det. Det jo bare andre konkurransen som jeg noen gang har gått. Eller andre sesongen som jeg med på nå. Mm. Aha, det var mer enn jeg trodde du hadde vært med en stund. Nei. Jeg sånn nubi. Du skikkelig nubi. Ja. Men nå begynner du å vise potensialet ditt da. Ja, sånn litt ordentlig. Ja, man må jo få testa litt. Man vet jo liksom ikke helt hva man går til når man helt ny. Det jo gøy å få prøvd det litt da, man får litt erfaring og da det jo gøy at det litt suksess da. Ja, det kan du trygt si det var. Det var den pakken du leverte, jeg ble skikkelig imponert altså. Det så utrolig bra ut. Ja, det gøy. Og ikke minst du slo ut da for eksempel Line. Som var väl kanske lite en favorit som med tanke på track recorden som hon har till sin tidigare då. Ja, Line är jättegod liksom. Jag har ju varit på sett många stävner upp igenom och jag tror jag har varit på ett ensa stävne som Line har konkurrerat på som hon inte har toppat. Inte så. Så det var över all förväntning, men det är klart nu har vi haft 3 veckor då mellan Tønsberg og NM, så nå det game on og alle mot alle igjen. Mm. Og disse 3 ukene vil du si at formen, for du sa nettopp I sted at det var litt vanskeligere å tenke noe eller få hjernen å fungere, for du hadde den kiloen som hadde blitt borte nå, den tok de siste av hjernecellene. Yes, nå det helt mørkt liksom. Det null konsentrasjon, og altså, jeg fikk liksom 2 beskjeder fra coachen min I sted. Da gjør du dette, og så dette, og så dette. Jeg datt ut på første, liksom. Så det ja, nå går det treikt opp I pappen der, ass. Men da regner man at fysikken ser enda bedre ut også? Ja, jeg håper det. Man blir jo helt sånn blind på seg selv, og jeg klarer ikke å liksom... bedømme meg selv I det hele tatt, sånn som formen nå, liksom. Det har jeg ikke evnet til. Så jeg veldig glad for at jeg har en coach og team som følger meg, så jeg hadde aldri klart det her alene. Nei. Og det begynte med noen nødløsninger underveis, som ikke hadde funket så bra for meg, tror jeg. Det litt sånn at ene dagen så du veldig fornøyd med det du ser I speilet, og så kan jeg egentlig bare gå noen timer, og så lurer du på hva faen skjedde, liksom. Ja. Dritform på tirsdag, og litt redd for at jeg har mistet all masse på onsdag. Ja. Og på torsdag så tenker jeg at her må det av mer. Så det liksom, det null kjølingssikt, ass. Har du noen gang hatt, det har skjedd meg et par ganger, de siste ukene før konkurranse, så våkner jeg på natta for å ha hatt skikkelig mareritt, at jeg står på scenen og ikke I form. Har du hatt det noen gang? Ja, jeg hadde det før, jeg har faktisk ikke hatt det før nå, men jeg hadde det før sist, jeg får det sikkert nå da. Men jeg hadde det før sist, og da drømte jeg at jeg kom på scenen uten tan. At jeg sto der liksom I line-up, alle var liksom tana og skikkelig fine. Og så skjedde med meg da? Hadde jeg tan, og det var bare sånn helt krise. Så det hadde mareritt, ja. Ja, fy faen, mamma. Det var det verste, liksom. Blir helt dust, vet du. Ja. Når var du debutert da? Jeg debuterte, skal vi se, det blir jo våren 2023. Våren 2023, ok. Ja. Så du har hatt 1 års off-season, kan man si da? Ja, det har jeg. Jeg regner med at du hadde en god opplevelse ettersom du står her igjen, ikke sant? Ja, jeg synes jo det kjempegøy å være på scenen. Mm. Det elsker jeg. Og jeg hadde jo, da visste jeg jo ikke hva jeg gikk til I det hele tatt.
Men jeg gjorde det jo liksom relativt greit da også, til å være første gangen. Så mm. da blir man jo bare mer trigget og mer giret, og så ser man jo litt hva man må jobbe videre med da, og få liksom litt erfaring og trygghet i det. Så jeg føler jeg har brukt den der off-season-tiden min godt nå til å liksom ta til meg alle tilbakemeldinger jeg fikk sist, og jobbe liksom konkret mot å forbedre der jeg ser selv at jeg trenger det. Hva var tilbakemeldingen du fikk? Ja, mer skuldre. Mer skuldre? Ja, og bli hardere i beina. Mm. Og det med å bli hard i beina for oss jenter, det er, liksom, ja, det er vanskelig, til å si, ja. Det er vanskelig, så det er liksom å gjøre sitt beste da, for å prøve å liksom pike formen der. Men jeg har jobbet liksom mye med ramme og skuldre og sånn det siste året nå, hatt veldig fokus på det. Mm. Så jeg må jo treffe litt i hvert fall. Ja, ja, absolutt, det så sånn ut i hvert fall, ja. Uten tvil. Som du sier, just det med å bli hardere i beina, da, det er jo en ting som kan være veldig vanskelig for jenter, men nå vet jeg ikke hvor mye du på en måte hadde å ta av sist i ett mot denne. Var du lettere nå når du startet enn du var sist gang, eller var det omtrent det samme? Eller? Ja, omtrent det samme. Jeg var vel nærmere 73 kanskje, når jeg startet preppen nå. Mm. Og nå er jeg vel, aner jeg ikke egentlig, men 56,5, ja, ish. En 17-18 kilo ish, ja. Nånstans der. Ja. Mm. De første går fort, ikke sant? Og ja, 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 også, måte, ikke sant. Det er jo nå, ja, de siste månedene som det liksom, ja, skjer ting da. Mm. Ja. Men var det, just med tanke på beina da, merker du, eller var det lettere å få dem i form denne gangen? Jeg synes det. Jeg synes generelt det har vært mye lettere å komme i form. Jeg har vært på en mye bedre plass sånn mentalt. Det har mye ikke å si. Minst, liksom, jeg har hatt roen og følt at ting har gått veldig sånn smooth hele veien. Og da har jeg liksom kun tørre å dra meg litt hardere opp på en måte. For at det har gått veldig smooth hele dieten. Ja. Just den mentale biten har utrolig mye, ja, har å si. For det påvirker absolutt alt. Ja. Men sen også det, jeg har vel på en måte opplevd det selv også, at om man på en måte, som du var i form då i fjor, når du stilte, ikke sant? Og det er kun et år siden, at på en måte, det er sikkert litt sånn bro science, men at om man ikke går off-season alt for lenge på en måte, så rekker liksom ikke fettet å sette seg. Da er det lettere å få det av igjen, om det ikke går alt for lang tid. Mm. Ja, og føler det på en måte. Kroppen vet, akkurat som kroppen vet hva den skal igjennom. Mm. Og så da vet jo jeg også, ikke sant, litt hva som er en liksom senevekt, eller hva jeg har å forvente, yes. At jeg ikke blir... Første gangen så blir du ikke sant stresset over at jeg tenker at man skal droppe mer, og man vet ikke egentlig, man har ikke dratt seg så langt ned før, og vet liksom ikke helt hvor grensa går da. Ja. Så nå har jeg liksom hatt mye mer sånn kontroll på det, og mye mer sånn tillit til at hvis jeg bare gjør det jeg får beskjed om av Tony, coachen min, så er det liksom, da vil det bli bra liksom. Da blir det bra. Ja, da blir det bra. Så det var mer usikkerhet første gangen, kan man si det? Ja, ja, og da blir man jo, det går jo utover det mentale og det da. Ja. Men just det som er vanskelig, og det er ofte det man ser hos debutanter da, som kanskje selv egentligen syns de er i, vad ska jag säga, kjempegod form då, för de är ju i bättre form än de själv har varit någon gång, ikke sant? Mm. Men just då i disse sammanhangen då, så är det likväl då kanske x antal kilo som faktiskt manglar till en vad vi kallar en bra form då, ikke sant? Mm. Så man får ju ett helt annat perspektiv. Nu vet du hur långt ner du var sist gång och att du fortsatt hade lite att gå på, ikke sant? Mm. Så ja. Mm. Så men det er noe med det, alle må liksom være debutant en gang, og så får man liksom se det og få kjenne på det, og så kan man komme tilbake og gjøre de forbedringene. Yes. Det er jo... Ja. Og det er som er så kult med deg å se, ikke sant?
Nå husker jeg jo bare sist gang du stilte da, og så mot nå, og jeg synes det var kjempeforskjell. Og det er jo selvfølgelig da en kombinasjon dels av fysikken, formen og ikke minst sceneopptreden. Man er mer selvsikker når du står på scenen, ikke sant? Og jeg regner med at du følte deg enda mer komfortabel denne gangen, når du stod på scenen. Ja, ja, jeg synes jo i utgangspunktet det var veldig gøy å stå på scenen første gangen også. Det er jo liksom en sånn, da går jo rullgardina ned. Jeg elsker jo sånn showing, ikke sant? Jeg synes at det er veldig, veldig gøy. Men mye tryggere på hele den prosessen. Første gangen så er man så stresset på alt, ikke sant? Alt med liksom, alt er nytt da, ikke sant? Tæninga og sånn der, hvilken vei kommer man ut på scenen? Litt sånn helt på detaljnivå, man er jo stresset på, eller jeg var i hvert fall det, var stresset på sånne... Stresset for alt? Ja, stresset for alt da, på sånne småting, at ikke man skal rekke det, at ikke man skal rekke oppvarminga, at man skal spise da og da før man går på scenen, og det er liksom ikke noe, jeg hadde ikke noe sånn ro i det første gangen, og det føler jeg at jeg har nå, at jeg har bare sånn, jeg har blind tillit til at det bare, det funker rundt meg. Og så skal jeg levere det jeg skal levere, og så får det bare gå som det går, liksom. Nå får jeg ikke gjort noe uansett. Nei, ikke sant? Nei. Og det å konkurrere, du, er det noe som har vært i bakhodet lenge, eller? Nei, ikke egentlig. Jeg har jo vært sånn, ikke sant? Jeg har jo trent godt og spist godt og levd på en måte på den matboksmetoden da. Du har levd i livsstilen, ja, si sånn. Ja, og vært på masse konkurranser og sånn, men så er man jo, ikke sant, ganske sånn selvkritisk og tenker at jeg har ikke lyst til å gå på før jeg liksom har noe der å gjøre. Ja. Så jeg har liksom ventet til at jeg har følt at jeg har noe der å gjøre. Og da ble det 2023. Og var det etter ditt synspunkt, eller var det etter coachen sitt? Begge da. Begge? Ja. Du rådførte deg med Tony liksom? Ja, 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 det er klart. Jeg hadde jo, og han hadde sagt det rett ut til meg hvis det hadde vært sånn, du trenger 2 år til. Og da hadde jeg tatt 2 år til. Men når han sa at, vet du hva, nå synes jeg du er klar, så tenker jeg, ja, da stoler jeg på at han vet hva han prater om, at da er jeg klar. Og med klar mener du, for liksom man kan være klar til å debutere, men fortsatt ha lang vei å, hva skal jeg si, gå i den klassen da, før man på en måte kanskje er på toppen da. Men når du sier klar, var det faktisk at da ville du faktisk kunne konkurrere om toppen, om man sier sånn da? Ja, eller jeg ville vite at jeg kunne liksom i hvert fall måle meg. Ja. Det er et godt svar. Fordi for min del så er det sånn, altså jeg er, nå er jeg 38 år liksom, og jeg har 38? Ja, og jeg har 100% jobb, og jeg har 2 unger, og jeg har full pakke, så jeg har ikke noen anledning i mitt liv til å gå 6 måneder på diett og legge inn liksom all den jobben det kreves å legge inn i det her, hvis ikke det er for at da skal jeg gjøre det skikkelig, liksom. Ja. For jeg offrer jo ganske mye, og familien min offrer ganske mye, liksom. Så når jeg først gjør det, så da er det ikke noe, det er ikke noe halvveis. Nei, jeg skjønner det. Nei, ja. Kult. Veldig, veldig, veldig bra innstilling. Det respekterer jeg virkelig. Det er en veldig god innstilling, synes jeg. Hva var det jeg skulle til å spørre om, at jo, du sa du og familien offrer mye. Hvordan er du å leve med på det? Om jeg hadde spurt mannen din, hva hadde han sagt om de siste ukene? Jeg vet ikke om du skal spørre han. Ja, men det er vel da jeg får det mest riktige svaret. Ja, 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 det er helt, helt sikkert. Men nei da, de siste ukene nå har jo vært tøffe. Men jeg føler selv at jeg har vært grei. ja. Nei, men man er jo litt mindre tålmodig, og liksom, man har mindre energi, og man fryser og klager litt, og alt er litt jævlig, liksom. Men jeg tenker det er det som får på en måte bare være. Og så har jo jeg stått 100% jobb hele veien. Og for meg så fungerer det veldig bra.
sommerferien var liksom det verste på dieten. Det å ikke ha noe å gjøre. Ja, det å ikke ha noen rutiner, og skulle være på camping med barna og spise ris og kylling, liksom. Det var ganske tøft. Så for meg, jeg har liksom tatt avspasering fra jobben i dag, men jeg var på jobb i går, og det å ha liksom de rutinene for meg på dieten, det er alfa og omega. Ja. For da vet jeg det. Jeg spiser frokost når jeg kommer på jobb klokka 9, og så spiser jeg lunsj klokka 11:30, og så spiser jeg noe. Da er det liksom... Og så har du noe å gjøre hele tiden. Ja. At du slipper å gå og tenke på at du er sulten, og alle de tingene der. Ja. Så det gjelder å fylle dagene, og dagene mine med det livet jeg har, fyller seg jo selv. Ja. Så... Ja, det er veldig gøy det du sier nå, at du selv, og du synger, ja, du klagde jo selvfølgelig litt og litt sånn da. Og det, akkurat det samme sa jeg da etter siste gang jeg stilte, for jeg syntes jeg var liksom, nei, det var ikke noe problem. Men spør du kona mi? Jeg gjorde ikke annet enn å klage, og jeg var det, eller det kan jeg holde med om, at jeg var det, blir det mest usosiale i verden. For det er jo liksom, all energi går til matlaging. De vanlige tingene, bare holde det livet i gang på en måte, så man har liksom ikke noe overskudd til noe annet enn seg selv. Nei, jeg tror kanskje ikke det er mannen min som har hatt det verst, eller barna. Jeg tror kanskje det er sånn veninner og sånn. Ja, ikke sant? Så jeg har opplevd å få litt sånne meldinger, er det bare fordi du er på dieten, eller har det skjedd noe, eller... ja, du er helt sikker på at ikke du er sur på meg, litt sånn. Det er fordi at jeg er jo ikke interessert i noen ting. Jeg vil ikke være med på noe, og jeg vil egentlig ikke snakke med de i mobiltelefonen, eller jeg bare, nå er det, altså... Det er det verste som finnes, denne telefonen ringer, ja, så sier man, skal jeg gidde svaret? Mm. Nei! Legg på! Ja, nei, jeg gidder ikke. Jeg har nok med... Jeg prater med folk på jobb hele dagen, og jeg prater med ungene mine, og jeg prater med mannen min, og jeg har liksom brukt... Bruke energien min der hvor jeg må bruke energien min, der hvor det er viktig. Og det er liksom meg og mitt og jobb og ungene. Og så alt annet er bare... Ja, det har jeg ikke hatt noe energi til å drive med. Nei, jeg har full forståelse, og sånn tror jeg vel i grunn av de fleste har det. Mm. I hvert fall hvis du i ordentlig god form, da har du det sånn. Jeg tror man må det. Det er for meg så har det vært kjempeviktig å bare kunne sette grenser for alle rundt meg, ikke sant? Det er sånn, jeg var invitert til et 50-årslag forrige helg, og det er sånn, jeg kommer, og så har jeg med meg min mat, og så blir vi i 3 timer. Det er liksom, ja, det er greit, liksom. Ja. Hvor mange spørsmål fikk du om, kan du ikke bare ta litt? Ja, nei, det hender jo det også, men nå, ja, jeg er såpass streng på det, at det er én spør, og så er jeg litt tydelig. Ja, du slipper å få spørsmål igjen. Liksom. Ja, ikke sant. Så, ja, jeg tror man må være litt sånn grensesettende for seg selv og de rundt, altså. Nå er du voksen sånn sett, så du, jeg regner at du ikke har noe problem å si ifra. Men jeg vet selv, når jeg var yngre, det var litt sånn... vanskelig å få de spørsmålene, for man vil jo, for det er jo på en måte regnet som å være uhøflig om du sånn takker nei til noe, ikke sant? Så, men det er jo lettere når man blir mer voksen og tryggere på seg selv, da. Og så er det jo en litt sånn sport som er vanskelig for folk å forstå. Så det å liksom få med mormor på lag, på at jeg ikke tar vaffel når jeg er på den kaffen, for det er jo liksom, herregud, kan du ikke ta en vaffel da, liksom, det er jo... Det har vel ikke skadet noen? Det har vel aldri skadet noen med en vaffel, eller er det så nøye, liksom? Ja, for det er jo på en sport som ingen av de har vært borte før, og ingen av de har liksom noe innsikt i, da. Så det er jo umulig for noen å forklare for noen hvordan, på en måte, den prosessen her er, og hvordan det er å være... i den formen her, på en måte, uten at man har egentlig kjent det på kroppen selv, tror jeg. Yes. Ja. Du må oppleve det selv for å forstå det. Hvor lang har preppen vært? Jeg husker ikke. Nei. Jeg begynte på, jeg har liksom 1. april
begynte liksom preppen, men da lå jeg i liksom maintenance en stund liksom, før jeg begynte å kutte ned, ja. Ja. Ja, det er en stund det. Men jeg har liksom, jeg har klart meg veldig fint. Det henger sikkert sammen med det liksom at jeg føler at jeg har vært veldig på plass, men jeg har liksom ikke vært noe sånn. Selvfølgelig er jeg jo sulten liksom, det er jo, nå er jeg jo dritsulten liksom, men jeg føler det har gått liksom veldig fint hele veien. Det har ikke vært noe, ja, hele, jeg har tålt det veldig greit. Så jeg har ikke liksom, jeg har ikke gått rundt og vært sånn konstant sulten og ikke få sove og masse cravings og nei, ikke egentlig. Det var egentlig min neste spørsmål, det var just søvnen. Og som, men den har vært bra fra, helt frem til nå, eller? Den har vært bra helt frem til nå. I dag, så, altså natt til dag, våkna jeg sånn i 4-tida eller noe. Men det er liksom første natta jeg har hatt hvor jeg har sovet dårlig, så det, jeg, der er jo blessed. Ja, det vil jeg si da. Ja. Så det har liksom, ja. Til alle de andre som har hatt helt jævlig på prep, så er det liksom, men det har gått veldig, veldig greit. Men, men liksom, det er jo slitsomt å være på prep, men jeg tror også det er mye med innstillingen din, hvordan innstillingen din er. Liksom, om du går med innstillingen og tror at det kommer til å bli kjempelett, da, da vil du få den overraskelse. Men faen, hva er det jeg skulle si egentligen? Jeg trives litt i kjelleren, ja. Ja, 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 ikke sant? Som det, det å gå og være sulten, det, det er det minste problemet, synes jeg. Det er egentlig det, det andre, det at man blir asosial, at man ikke har ork til å gjøre noe. Det, det er egentligen det jeg føler mest på. Nei, sulten blir man jo også, det er liksom bare av det, da kan man jo, det må man jo bare ikke nære, ikke sant? Bare legge det lokket på, for det er jo helt selvfølgelig at man blir. Og så er det jo litt sånn nå da, som det er, hva skal jeg si, det er nesten litt sånn der når du må tisse, og så kommer du nærmere do, jo nærmere do du kommer, ikke sant? Jo mer tisse må du. Ja, ja. Så sånn har det liksom vært litt noe med mat da, ikke sant? Jo nærmere mat jeg kommer nå, jo mer sulten blir jeg. Så jeg gleder meg til mat i morgen, altså. Er du ferdig etter i morgen nå, eller er det flere konkurranser? Nei, nå tar jeg bare en dag gangen, jeg får se. Jeg har ikke bestemt meg, eller ikke bestemt meg for noe. Nei. Må kjenne på den følelsen jeg går av, hva jeg skal. Ja, jeg ser det. Ja. Jeg har full forståelse for. Ja. Full forståelse for også. La oss si nå da at det går kjempebra, og det, du får mulighet til å dra med på VM og sånne ting for eksempel. Sist jeg konkurrerte, så fikk jeg det da, og muligheten til å dra på VM, og min første tanke var bare, fuck it, jeg gidder ikke mer. Nå er jeg ferdig, for da var det greit nok 11 uker senere. Men sen man bare får la det gå noen dager og liksom tygge litt på det, så liksom bare, ja. Så man er liksom ikke helt i vater der og da alltid. Nei, jeg tror ikke det. Og nå er jeg i hvert fall, det eneste jeg vet nå er totalt innstillt på brødskiver med brunost. Og før jeg tar noen avgjørelser på noen ting, så skal jeg ha brødskiver med brunost. Så hotellfrokost på søndag, det er det du gleder deg mest til? Nei, du, jeg har tenkt, ja, faktisk. Eller har du med deg brunost og brødskiver? Ja, jeg har tenkt å smøre matpakke i morgen på hotellfrokosten. Da skal jeg ha to brødskiver med sånn meierismør og brunost. Og så skal jeg ha to med leverpostei og majones og agurk. Ja, det er det jeg craver mest av. Det er det du har tenkt på noen av de siste ukene, eller? Ja, brødskiver. Det er rart. Nå så, jeg craver det samme, det er liksom brødskiver med brunost eller brødskiver med gulost. Det er liksom ikke noe sånn fancy pizza eller burger eller sånt, utan bare noe så enkelt som brødskiver. Ja, vi har brødskiver. Jeg gleder meg sjukt. Jeg kjenner jeg blir sånn. Smiler hele tiden. Så jeg bare skal ha brødskiver, altså. Det er målet nå. Denne selve, nå siste uke, den såkalte peak weeken da. Har dere gjort noen forandringer mot i Tønsberg? Eller er det akkurat samme opplegget? Kjører akkurat samme opplegg, ja. Det funket jo det. Ja, det funket veldig bra.
Så vi gjør akkurat det samme, sånn som jeg husker det nå, ja. Mm. Mm. Ingen endringer. Karbe opp. Ja. Karbe opp. Det var høydag i går. Ja. Så litt ned i dag også. Mm. Ja. Men er det egentlig noen store forandringer i selve Peak Week mot en vanlig uke på dieten? Nei, egentlig ikke. Jeg er jo ikke noe fan av for min egen del å drive og være kreativ i dieten. Jeg holder meg til ris og kylling. Enkelt og greit. Ja, ris og kylling ferdig snakket, ja, ja. Liksom. Så airfryer og riskoker går så det jomer. Og da holder jeg meg til det, ikke sant? Jeg kunne jo sikkert ha byttet ut med, ikke sant, noen karbkilder med noen poteter eller pasta eller noe sånt. Jeg gjør ikke det. Rett og slett for huet mitt sitt del, altså, at jeg liksom, jeg trenger, altså, det er ferdig snakket. Mm. Fordi når man blir sulten, så er det fort at man begynner å bli litt sånn kreativ med ting. Prøver nye krydder, ja, ja, og alt mulig rart. Det er som å være på sånn der lavkarbo-diet, vet du. Ja. Og så begynner man å bake sånne lavkarbo-kaker og lavkarbo-vatten, ja, ja, ja. Og til slutt så spiser man jo bare helt sjukt mye. Yes. Ja. Så jeg er ikke veldig kreativ i preppen overhodet. Det er det samme hver dag. Mm. Og så er det opp og ned på karben, rett og slett. Ja. Og det har dere kjørt hele veien, på en måte? Mm. Ja. Gamle... Alt har vært det samme, og så kutta karben, ja, gradvis. Ja. Ja. Mm. Hva med vann og sånne ting? Er det noen kutting av vann nå før i morgen, eller...? Ja, kutta vann sånn, loada litt, og så kutta vann sånn gradvis inn mot i morgen da. Mm. Kutter da du helt i morgen da, eller? Nei, da får jeg litt til hvert måltid. Ja. Ja. Men det akkurat i morgen har jeg ikke oversikt over. Der sitter Tony ved roret, og så gjør jeg bare det jeg får beskjed om, rett og slett. Veldig enkelt. Ja. Men det tror jeg er en sånn suksessoppskrift, og jeg er glad for at jeg har det i personligheten, at jeg bare... Jeg gjør det jeg får beskjed om. At ikke jeg liksom lusker rundt eller har masse gode ideer som jeg skal sette ut i livet, eller prøver å påvirke hva han legger opp for meg. Liksom. Så du stiller ikke noen spørsmål? Nei. Altså, du bare, ja. Jeg bare aksepterer det jeg får, og så tar jeg det uten å stille spørsmål. En gang spurte jeg, da var jeg veldig sulten litt tidligere i dieten, spurte jeg om jeg kunne bytte bare noen måltider med fra ris til potet, fordi det er mer masse. Og så sa Tony sånn, ja, for jeg er så sulten, ja, men du tåler vel å være sulten, sa han. Ja, jeg tåler jo å være sulten da. Ja, for du er vel en haring, sa han. Jeg bare, ja, nei, jeg er vel en haring da. Og så sendte han melding etterpå og skrev at jeg kunne bytte fra ris til poteter det måltid, men da var jeg, nei, da gjør det ikke. Da hadde du allerede bestemt meg. Da hadde jeg bestemt meg, jeg er en haring, ferdig med det, kjører ris. Så, nei, jeg bare gjør det jeg får beskjed om, og det tror jeg er en sånn suksess... faktor på å komme i form da. Ja, ja, bare det å ikke ha noe problem med å gjøre samme ting hver dag, ikke sant? Og da regner man at du er likadan i off-season, at du er veldig... Jeg liker å være strikt, men samtidig så har jeg to unger da, ja. Sånn at vi må ha et normalt kosthold hjemme hos oss, så vi må spise middag sammen og, ja, og gjøre de tingene der. Mm. Men jeg holder meg liksom til planen, men normalisere det selvfølgelig, ja, ja, da i off-season, ja. Ja. At du for eksempel i stedet for å spise matboksen din med ris og kylling på, til kveldsmål, så spiser du sammen med familien, ja, hva dere nå spiser, ikke sant? Ja, ja, jeg gjør det. Ja. Så ja, det må jeg. Ja. Ja, det tenker jeg også er en veldig viktig komponent for å lykkes i det lange livet, eller i en lang karriere da. Mm. At du faktisk klarer å leve litt normalt også. Mm. For ellers så... Det er jo ikke noe vi lever av det her, ikke sant? Det er jo bare en hobby som går ut over andre. Ja, det er en hobby som går ut over andre. Ja. Det er veldig egoistisk, ikke sant? Det er jo det. Som er. Det må jeg jo si at jeg kjenner litt sånn på. Det er veldig sånn... Det er jo en egoistisk sport. Sånn mot slutten. Veldig. Så når jeg liksom er ferdig med det her og tilbake i livet, så... Skal jeg kose meg med gutta mine, liksom. Og, ja.
ta igjen. Jeg regner med at de gleder seg å få tilbake vanlige Anette og mamma også. Ja, de gleder seg for det. De er veldig stolte av meg, da, så det er jo veldig gøy. Jeg hadde de jo med på Tønsberg. Og det er jo selvfølgelig veldig, veldig stas. Da heier de på meg, og de sender meldinger nå veldig sure da, for at ikke de fikk være med. Så, men kanskje en annen gang. Ja, det er gøy. Forventninger til i morgen da, det er bare å levere det beste du kan. Jeg skal bare levere det beste jeg kan, og så skal jeg ha det gøy. Og så skal jeg passe på at jeg klarer å sette poseringene selv om jeg har det gøy. Fordi jeg, altså, rullgardina mi går ned, og jeg synes jo jeg elsker jo, ikke sant, å fly rundt opp på den scenen. Å være Britney for de sekundene. Så det er det å liksom kunne holde roen og sette poseringene mine ordentlig, og samtidig vise frem den energien da. Var det noe i Tønsberg som du selv ikke var fornøyd med, just med egen prestasjon, eller gikk alt som du hadde håpet og regnet med liksom? Ja, det er jo altså, når du sitter og ser på bilder i ettertid, så ser man jo at det er gærent, og det er gærent, og der var jeg skjev, og der, og herlene der, og ikke sant? Da legger man jo merke til, for man er jo helt sykt sånn selvkritisk. Mm. Men jeg har prøvd å bare legge det til siden, og så tenke sånn at fader, kan ikke ha vært så gærent, for du vant jo, liksom. Og så får man bare ta de små pirka, prøve å gjøre det bedre. Og så sånn, for min del så er det sånn, ja, hvis den skuldra var litt skjev da, og de herlene ikke var helt på, så tenker jeg sånn, jeg har det så gøy der oppe. Og det må jo liksom være noe. Det må jo gi noe, kompensere noe, for at ikke alt liksom sitter på mye annet da. Så for poseringer for meg, jeg har absolutt noe som ikke har kommet veldig naturlig. Det har jeg måttet jobbe masse med. Ja. Har det vært mye poseringstrening nå siste uke? Ja, litt poseringer, men ikke bare nå siste ukene, men gjennom hele året og off-season også. Off-season, ja. Fordi for meg så, ja, jeg har måttet jobbe veldig med det. Jeg har mest lyst til å gå ut på den scenen og dra dobbelt biceps og krabba, ikke sant? Og er i utgangspunktet ikke noe sånn veldig sånn feminin i måten jeg er tema på da. Så det å skulle liksom jobbe med å være litt sånn feminin. Det, så bikini hadde vært utelukket? Ja, nei, det er helt, det har vært en sånn jobb for meg altså. Hvordan få det til å se liksom, men samtidig så skal det være meg da. Så det å gå opp på scenen og at det blir veldig feminint, det er heller ikke, jeg må liksom, det må liksom være litt mitt også. Ja, jeg skjønner hva du mener. Men vil jeg si at sånn i fremtiden, om du da fortsetter å konkurrere og alt dette, hvilket jeg regner med at du gjør, så som du forteller om det her, er det women's fysik, er det noe? Nei, så... Eller blir det form igjen? Ja, det blir for... Nei, det blir for... Det blir for mye. For mye. Ja. Det er body som er klassen min. Når jeg liksom snakker om det med poseringer og det feminine, så er det det å finne liksom, feminine poseringer, men... Eller en feminin måte å bære meg på scenen, men som jeg samtidig kjenner meg selv igjen i. Ja, som blir naturlig for deg, på en måte. Som blir naturlig for meg. Ja, jeg skjønner. Så det er litt det å jobbe frem det, da. Ja. En evig jobb, det der poseringsgreien, altså. Og man blir aldri utlært heller. Nei, og det synes jeg er gøy. Ja, du liker den aspekten? Ja, det er liksom, det er jo noe av det med den sporten her som jeg synes er gøy. For det er et sånt evig utviklingspotensiale. På flere områder også, ja, ikke sant? På veldig mange områder, og det med å jobbe med å bli bedre, og liksom det her med å bare bli kjent med egen kropp, og hvordan man liksom skal, ja, nei, det synes jeg er veldig spennende med den
den sporten her, og så liker det jo ikke til å stikke under en stol at treninga kommer jo først. Og det er jo veldig, veldig viktig for meg. Det er den tida, treninga for meg da, den der timen, eller halvannen timen, eller tre kvarterer, litt avhengig av hvor mye tid jeg har, det er liksom det ene tidspunktet på døgnet som jeg har bare for meg. Ja, så det er sånn hellig. Det er hellig, ja. Ja, ja. Det er hellig, ikke sant? Ellers i jobb så jobber jeg med mennesker, og så er jeg mamma til to, og så har jeg liksom familiebedriften som skal gå rundt. Det å ta på seg øreklokker og gå inn på Mekka eller hvor som helst, og bare liksom gjøre noe som handler bare utelukkende om meg, det er hellig, ass. Så treningen hver dag, eller de dager du trener, det er noe du virkelig gleder deg til, med andre ord? Mm. Ja, ikke bare gleder meg, men jeg skikkelig trenger det. Ja, ja, jeg skjønner. Ja. Jeg trenger det. Trening har spart samfunnet for mye psykologutgifter, ass. Fy fader. Det hadde vært dyrt. Ja, uten tvil. Ja. Jeg gleder meg i hvert fall masse til å se deg i morgen. Ja, jeg gleder meg selv, ass. Om du leverer samme pakke, eller om mulig og enda bedre, så blir det veldig bra. Ja. Jeg håper det. Jeg skal gjøre mitt beste i hvert fall, og så skal jeg ha det gøy. Og så får vi bare se. Nå er det time for time og minutt for minutt, og prøve å ligge med beina høyt og slappe av og ha en eller annen opplevelse av kontroll og oversikt på de neste timene. Jeg tror det kommer gå veldig bra, ja. Jeg håper det. Og så blir det brødskiver. Yes. Med brunost. Ja. Masse lykke til. Takk. Og tusen hjertelig takk for intervjuet. Det var bare hyggelig.